skal nå se på hvordan vi kan lage varianter av et produkt. Hvis vi ser for eksempel på det produktet her, så finnes den i to varianter. En dekorert, som koster 95 kroner, og en udekorert, som koster 75 kroner. Sånne varianter kan man definere hvordan man vil. Det kan bruke størrelser, farger og alt mulig som man ønsker å variere på et produkt da. Men helt avhengig av hva man vil variere, så må man definere attributter som man vil variere på. I dette tilfellet så er det dekor, men nå skal vi definere et nytt attributt. Vi skal definere et nytt attributt. Da må vi inn på produkter her, og ned til attributter. Og det attributtet vi skal definere nå, det skal være for. Vi vil se om varen har for eller ikke. Her ligger det noen de attributtene vi har definert tidligere. Nå skal vi lage en ny. Slug, det er en del av nettadressen som brukes for å identifisere alle varer som har for. Og den må være med små bokstaver og uten noen mellomrom. Så kan vi velge hva slags type dette her er, og hvordan vi skal angi verdiene til attributtet, om vi skal velge i en liste, eller om vi skal kunne skrive en fri tekst. I dette tilfellet så ønsker vi å ha en liste, og det må vi nesten ha når vi skal bruke det til å lage varianter med. Da må vi bruke en valgliste hvor hvert valg identifiserer en variant da. Sorteringsrekkefølgen på verdiene kan være etter navn, eksempel. Så legger vi inn den attributten, og da ser vi at den kommer opp her, for. Og så går vi til et produkt som vi ønsker å bruke denne på. Vi kan bruke denne beltevesken her. Da må vi først si at den skal være et variabelt produkt, det vil si et produkt som kan ha varianter. Og da må vi ta frem de attributtene som skal definere de variantene. Da må vi velge i den listen som vi nå har definert på forhånd. Og det var for som vi definerte nå, som vi skal bruke. Legger vi til det. Her kan vi også legge til en til hvis vi vil ha det, for eksempel farge. Og så må vi krysse av for at attributtet skal brukes til varianter. Og vi krysser også av for at den er synlig på produktsiden, så at brukeren faktisk kan se disse. Så benytter vi den også for varianter. For, der finnes det ikke noen verdier fra før, så her må vi legge til en ny. Og en variant er uforet. Foret. Og en annen er foret. Og så, når det gjelder farge,
så er det definert noen verdier tidligere som har vært brukt tidligere. Så der kan vi legge til de som er der. Og så lagrer vi attributtene. Nå har vi altså to attributter, for og farge, som kan variere for dette produktet her. Og da skal vi lage variantene. Her er det mulig å definere de enkeltvis, eller så kan vi lage alle på en gang. Lag variasjoner fra alle attributter. Her må vi være litt forsiktige, for nå, hvis det er for mange variasjoner, så kan det bli veldig mange. Nå har vi to attributter, og så er det to verdier i hver. Da blir det 2 ganger 2, da blir det 4 varianter til sammen som kan lages av dette. Da sier vi OK på den. 4 varianter er lagt til, sier den. Og da ser vi at vi får de 4 variantene. Uforet og ufarget. Så har vi foret og ufarget, uforet og farget, og foret og farget. Kan den der leveres i. Klikker vi på den lille pilen ytterst her sånn, så får vi opp mer informasjon om den varianten som vi kan fylle inn. Og det er tilsvarende det som ligger for et enkelt produkt også, men her må vi definere det for hver eneste variant. Vi skal administrere lagre, og vi må si at det her er prisen på denne her. Den er både uforet og ufarget, da er den like så innmari dyr, 1000 kroner for dette flotte produktet. Så kan vi definere en utsalgspris, planlegge hvilken periode det skal være i, men det tar vi ikke med nå. Så kjører vi et lagerantall på den har vi 3 stykker av. Og så spørs det om vi skal tillate restordre her da. Det betyr at den varen kan selges selv om lageret er tomt. Og det sier vi kan gjøre. Det betyr at varen kan bestilles selv om lageret er tomt. Da blir den laget på ordre. Og så er det vekt og dimensjoner, det arver den ifra hovedproduktet. Så det trenger vi ikke å si på nytt igjen. Og fraktklassen er også den samme som foreldren. Det var en variant. Og så er det Men så kan vi si at vi trenger ikke alle da. Vi kan også fjerne noen varianter hvis vi ikke vil ha alle kombinasjoner her. For eksempel foret og farget. Ja, den vil vi kanskje ha da. Så da tar vi og åpner den også. Så får vi Det er liksom den flotteste varianten da. Som både har for og farge. Administrere lager på det nå. Variantprisen på den koster 1500, som er så flott. Og lagerantallet på den er bare 2. Det er ikke så mange som har råd til å kjøpe så mange av den. Og restordre tillater vi her også. Vi kan også velge her om kunden skal varsles. Da får den en mail hvis lageret er tomt. Det da kanskje vil ta litt ekstra tid før det er ferdig. Kan du sette det på her da. Og så skal den være på lager, ja. Og disse attributtene her, eller egenskapene her, vekt og dimensjoner, trenger vi ikke å definere på nytt, for da arver den fra hovedproduktet. Og sammen med fraktklassen. Kan vi si at de to siste her, de bare fjerner vi.
siste der fjerner vi også. Sånn, da sitter vi igjen egentlig med to varianter. Uforet og farget, og foret og farget, nei, det var jo en dårlig idé. Vi sier at den er uforet og ufarget, da. Så blir det litt sånn. Da har vi definert to varianter av den. Da kan vi se hvordan det ser ut da på produktsiden. Vi kjører i vei. Det var den beltevesken her. Ja, nå skal vi se på den i butikken. Her ja, her har vi fått opp ulike priser. Da velger vi en foret variant av den. Og da kan vi bare velge farget, siden den foret og ufarget ikke finnes. Og da koster den 1500 kroner. Kan vi ta bort de variantene der. Da får vi plutselig velge begge to her. Hvis vi velger ufarget der, så er det bare mulig å velge uforet der. Det koster 1000 kroner. Normalt vil vi kanskje ha to verdier på hver av disse, da, sånn at det faktisk blir mulig å få 4 varianter ut av dette. Sånn! Da har vi vist hvordan vi kan lage varianter av et produkt, og bruke attributter for å styre hvordan man definerer variantene.